Nå skal vi gjøre et interessant eksperiment her. Kristian Skolmen, jeg vil at du skal bli med bort denne stolen her. Og jeg vil at Henrik og Atle også skal bli med. Kom og sett deg her, Kristian, på denne stolen, så skal vi gjøre et eksperiment på deg. Aldri gleder meg til noe så mye. Jeg vil at du skal ta på deg dette bindet for øynene. Skal jeg ta av meg dette bindet, eller? Ja, gjør det. Ta de tampongene der, og så tar du på det bindet der. Ikke vær redd, bare ta det på. Ta det på. Cool. Og nå ser du ingenting, ikke sant? Skal vi se. Nå ser jeg ingenting. Greit. Ok, nå skal vi gjøre et eksperiment. Nå skal vi gå rundt Kristian, og så skal vi på tegn fra meg klappe. Og så skal du, Kristian, peke i den retning du mener lyden kommer fra. Ok? Ja, det burde jeg klare. Nei. Ikke tull, Atle. Tuller ikke. Ja. Jeg ser når du går sånn. Nei, det er sånn jeg lister meg det her. Det er veldig gøy å ikke se dette, for det deres høres veldig sånn søt ut. Topp. Som dere ser, Kristian ganske god til å se eller skjønne hvor lyden kommer fra. Ser ikke. Så hvordan er det han klarer å finne ut hvor lyden kommer fra? Han har ører. Ja. Du oppdøller dette selv, Kristian. Hvordan klarte du å finne hvor det kom fra? Fortell. Ok, jeg synes at jeg hørte en lyd der borte fra, og da pekte jeg bort litt. Men hvordan visste du at det kom der? Fordi at jeg... For jeg hørte det høyere der enn der. Det er den ene metoden, men... Det var den jeg brukte da. Ja, dette er selvfølgelig ubevisst, men grunnen til at man kan vite hvor en lyd kommer fra, er det litt det du sier, at det er litt høyere fra den siden lyden kommer fra, men det er også det at lydbølgene kommer litt før, ding, dit, enn det kommer dit, ding, ding. Okay. Det er fordi fysisk flytter på seg, så det kommer herfra, så treffer det. Ja, så. Ding, ding, kjempefort. Og så vil jeg at du skal ta plastelina i ørene, altså ikke i øregangen, men liksom... Jeg vil ikke det. Jo, gjør det. Du sa jeg vil det. Det må vi bare. Men skal jeg kanskje holde? Også, hvis du hjelper til litt her nå. Putt ikke inn i øregangen. Ikke inn i øregangen? Hæ? Ikke inn i øregangen? Nei, men inn i liksom yttre øret rundt der. Jaha, er det der omtrent? Ja, sånn liksom. Du trenger ikke hånda. Ja, men det må jo være omtrent der. Ja. Er du sikker på at det ikke trenger noe? Nå hokker jo hele øret. Hånda. Gjør det selv, Kristian. Er det ikke yttre øret? Jo, yttre øret, ikke blokk. Altså, ikke jeg skal stappe det inn i øret. Tenker du på øverst her liksom? Ja, du skal legge plastelina liksom inn rundt omkring i øret her sånn. Der, ytter her. Ok, ta på bindene for øynene igjen. Okay. Nå begynner det å bli moro. Ok, nå skal vi gjøre det samme, og jeg har lyst til å stille et spørsmål nå. Hva blir vanskelig for Kristian nå? Hvilke type lyder er det Kristian vil ha problem med nå? Ja. Oi. Det er vanskelig for deg å si om det er foran eller bak. Ja, det hørte jeg faktisk ikke. Ikke så vanskelig. Ja, men den i sted er vanskelig. Ja. Man tar bindet. Det som... Fortell, Kristian, hvilke ting var det som var vanskelig å høre? Hvilke retninger var vanskelig å høre? Hvilke var lett å høre? Nei, altså, når folk ler når jeg peker bakover. Så jeg vet ikke... Da var jeg usikker på om det var foran eller bak. Så det var vanskelig. Så det er, altså, det er lettere i hvert fall for Kristian å høre om ting kommer fra høyre eller venstre. Vanskelig å høre om lyden kommer forfra eller bakfra. Ja, helt riktig. Det er vanskelig. Og hvorfor er det sånn? Det er spørsmålet. Dette får du to poeng for. Gå og sett deg igjen, så skal vi pønske på det sammen. Ja, vi grumler på. Hvorfor er det sånn at det er vanskeligere å høre ting som om ting kommer forfra eller bakfra, enn at det er å høre fra venstre eller høyre når man har plastelina i øret? Her er det jo vanligvis en kurve inn, og hvis vi da flater ut den med plastinaen, så må jo det gjøre at ikke øret oppfatter disse signalene så godt som du gjør det uten av. Ja. Men hvorfor er det bare... Jo, men det ville jo vært bare sånn generelt litt dårligere hørsel, tenker jeg, men hvorfor påvirker det retnings... De bare i en retning? Ja, særlig i Kristians tilfelle en retning, da. Altså, mens det ytre øret reflekterer lyd mot trommen forskjellig, avhengig om lyden kommer da forfra,
Hvis det kommer forfra, så liksom doing inn der via sånn. Hvis det kommer bakfra, så kommer det mer sånn doing rett inn via den. Og det klarer hjernen å høre forskjell på. Lydbildet, plastelinaen, det gjør at det roter til dette her, så hjernen blir forvirret. Klarer fortsatt den veien, men ikke den veien. Atle, du sa det jo! Vet du hva? Du får poeng, du, kamerat. Ja!